Jaså? Ja. Du har satt ut ditt flasker. Hvor er oppgaven? Der, ja. Heng Atles favorittmaleri på denne kroken uten å forlate rommet. Du kan heller ikke åpne dørene eller gardinene. Raskeste vinner, men du får 10 sekunder tilleggstid for hver flaske som velter. Hæ? Men jeg forstår ikke hva som er vanskelig med det. Nei. Åh! Oh. Er det det? Ja, vær så god. Og da er det bare... Ok. Nei. Nei. Ja. Dette var jo fryktelig irriterende, Oliver, for jeg er jo en distre faen. Ja. Faen, altså. Nå er vi her borte. Her er bilder. Tida går jo. Tida går. Det var en der også, ja. Syns du om oppgavene? Oppgavene er ræva. Det er en drittoppgave. Faen! Det er jo en jævla møkkaoppgave. Her, ja. Faen! Her. Sånn. Ja? Det er verdens mest irriterende oppgave. Ja, er det noe... Hva er vanskelig jeg har gjort, da? Det er jo ikke noe, det er ikke noe annet måte å gjøre det på. Peis i hjørnet, da? Det er det peis, ja. Det er peis og fyrstikker. Det er mye fyrstikker. Mm. Da var det dårlig løst, da. Greit. Herlig. Herlig er det vel ikke. Herlig er det ikke. Nei. Nei, det er ikke herlig. Jeg skjønner ikke problemet. Nei! Det er jo helt krise! Jeg må få tak i en lighter. Det tror jeg faktisk er litt lurt. Er det en peis her inne? Skal vi se. Det gikk bra. Det er så mørkt. Jeg tror aldri jeg har vært i så mørkt rom noen gang. Jeg skjønner ikke hvor jeg er engang. Nei. Har du stått der du har stått hele tiden, Ali? Ja. Ja. Du hadde et sånt lys. Kan jeg låne den, du? Om låne den, ja? Ja. Det er det bare å gjøre. Har du fyr? Nei. Å, Gud! Jeg har funnet ved! Jeg har funnet fyrstikker, Ali! Kan du snakke litt, Ali? Ja, det kan jeg gjøre. Du forandrer stilling. Nei, jeg står på samme sted. Hei. Hei. Jeg tror jeg går gjennom, ja. Ja. Gjennom beina dine. Ja, da kan... Oi. Er det bare å gå? Ja. Oi. Det var det flaske, ja. Jeg har funnet flaske! Se der, du. Herregud. Herregud. Å, dette var deilig. Dette var deilig. Å, jeg har fått flaske. Ups. Der, ja. Jeg prøver å huske hvor maleriet var. Ja, så du finner ikke bildet? Finner og ikke finner. Jeg har mistet litt følelsen av hvor jeg egentlig er i rommet. Ja. Fikkert. Sånn. Bare si hei en gang til. Hei, hei. Du flytter deg. Nei, jeg står og lover. Ja, men hvorfor er det en rock her da? Jeg har ikke sett at det er en rock her. Her er du, hei. Hei, og der er ryggen din. Yes. Og bildet hang jo bak deg. Ja. Her har vi sofaen, ja. Da har vi, der er det dette som er maleri, da. Fant du det? Jeg fant maleri, ja. Bra. Er det noen sak? Her er det et bilde, tror jeg. Ja. Nå kjenner jeg at nå er jeg helt faen i de flaskene. Sånn. Hei, hei, hei. Hei! Da synes jeg husker at det var noen flasker foran deg. Den der, blant annet. Og den, og så var det den. Det kan være at jeg skulle valgt en strategi hvor jeg da hadde vært raskere, sånn i utgangspunktet. Mm. Så skal vi se, her var kroken. Der henger den. Nå henger den, ja. Nå henger det. Da stopper jeg. Jeg gjorde ikke, jeg ljuger det. Du ljuger? Jeg ljuger. Ja, greit. Henger. Yes, da stopper jeg tida. Yes. Se her, ja. Altså, det, er det... Nei, der, ja. Ok. Er det litt juks, eller? Overhovedet ikke. Ok. Det var flaks du hadde telefonen, da. Ja, det var flaks. Det er nesten litt...
Ja, stoppativet. Det var det. Eller? Det var det. Ja. Ja. Det er litt terapi, egentlig.